Vi er på plass på Briskeby. Etter at HamKam-gutta har gjort seg ferdig med sin trening, så er det, som vi kan se, stor aktivitet. Og i dag så er det keeperfokus, og her er det flere av HamKams trenere og spillere som bruker ettermiddagen en fredag på å hjelpe unge HamKammere. For eksempel Daniel Bakken, som driver med keepertrening. Bak her så har vi trener Vegard Bjerke, som ser litt betenkt ut dog akkurat nå, med sitt lag. Og her er altså Hågis på plass med keepertrening for de minste. Dyr Ekeberg Skjerve, han driver innfølgelig. Her skal vi høre litt med dyret hva opplegget er. Dyre, hvordan er det å være keepertrener på si? Nei, det er moro det. Moro det. Hørte å se, det er faktisk unger som er keepere. Ja, det blomstrer bra bak deg. Ja, håper jeg det. Det er mange som driver med keepertrening her i dag. Hva er det som var opplegget? Det er keeperakademi. Det er noe Marius Olmo har ansvar for. Og så er det en gruppe nå med litt yngre keepere. Det er vel 11 typer nå. Så kommer det litt flere etterpå. Da er det folk fra 14-18 år som skal prøve å innstille dem. Og du og Daniel og flere er med langt utover ettermiddagen med keepertreninger. Ja, det tar vi i dag, skal vi lønne. Ja. Og da for å fortsette med det, så skal ikke vi forstyrre mer. Skal vi se litt på å sette av vente her. Ja. Som vi ser så jobbes det godt med yngres i HamKam.